Kan du begynne med Er jeg ferdig? Jeg heter Lana, jeg kom fra Ukraina. Jeg kom til Norge i 2014 og begynte å jobbe som volontør i norsk organisasjon som heter Kirkelig undervisningsforbund. I Norge det var et år alene uten mamma, uten venner, uten ukrainsk mat. Det var fire av oss, og jeg hadde ansvar for rekruttering av nye volontører neste år etter oss. Og så jobbet jeg i kirke med barn, i sommerleir også med barn. Vi bodde i et stort hus i Bærum, fire av oss. Det var veldig gøy å bo sammen med forskjellige mennesker fra forskjellige land. Det var eneste ting som var veldig forskjellig fra Ukraina i Norge, at du har masse frihet. Du kan gjøre hva du vil. Jeg jobber som frivillig ved siden av, sånn litt med Oslo Pride. Og så ja, jeg gikk på norskkurs, og så prøvde å finne nye venner i Norge. Etter jeg ble ferdig med frivillig arbeid i Norge, jeg bestemte at jeg må studere interkulturell kommunikasjon på grunn av min opplevelse fra frivillighet som jeg hadde i Norge. Jeg kan si at jeg utviklet meg veldig mye som person. Jeg har en ting som er litt personlig, men det er sant. Så før jeg kom til Norge, jeg tenkte at homofili, det er noe som er galt, som er ikke bra. Men når jeg begynte å bo i Norge, jeg begynte å snakke med mennesker, jeg så på nyhetene, jeg snakket med mange forskjellige folk, og så jeg bare begynte å forstå at det er mennesker. Samme som i Ukraina eller i hele verden. For meg det var at jeg begynte å ha mer respekt for alle. Jeg anbefaler alle å reise utlandet, fordi det er veldig, veldig gøy. Du har mulighet å begynne å elske hjemmelandet ditt. Du skal få masse venner. Tre, fire, og så fem. Ok. Yes, perfect.